¿Qué? ¡Ya, André! Ah, sí, el piano. La piano. Hæ? Spiller du med noen? Nei, skal kanskje spille med noen. Noen som heter Noah. Hei, barn. Hei, barn, sier han til deg. Kanskje etterpå. Ikke mase, hører noen. Enda en? Enda en? Kødder du? Jeg lover deg, det er tre stykker her nå. Hva søren nå? Fader, jeg bruker edit. Vil du prøve å apply? Men det er fire folk av oss selv! Vet du hva? Jeg har kanskje ikke en lenger enn du ikke trener. Jeg tror du kanskje har en sjanse til å vinne.
Ja. Når du er ferdig med den runden, blir du med på en playground. Yeah. Ok, så en mountainet og en campfire, ok. Fuck man, I'm dead. Han hoppa ned, og så døde han av fall damage. Vet du hva som er litt for deg? Hva? Jeg var den første, jeg tror jeg var den første som... liksom begynte med Billy på... Ja, det var det. De jeg spiller med. På grunn av jeg spilte jo Henrik for eksempel. Han spilte jo liksom fortsatt på den her... Combat Home. Nei, jeg har en rønn. Jeg tror jeg vinner. Win. Hva spiller du solo? Mhm. Jeg vinner faen andre solo. Jeg liksom kommer langt. Og så med en gang jeg liksom møter på en dude som liksom er bedre enn meg, så bare sånn... Vet du hva? Hver gang jeg faktisk døde nesten i dag, så har jeg... Get blasted on. Du, jeg headshotet en sniper og noe shit.
Woho, boy! Jeg vann med 5 kills, bro! Woo! I'm my best, bro! Yeah, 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 boy, bro. Going in the sky, boy. I'm a Ifatoretto. I'm winning no solos. This is my 10th solo win, boy. Skitter, I got that nut snap though. Got a little wiggin and I got a little brain bread. I'm a gingerbread man with a ninja sword man. Did the piano. I got the piano. Huh? Jeg vant nettopp, jeg. For nå er jeg et beist. Wow! Jeg fikk den syke snipen da. Jeg lover deg. Du skulle ha sett den snipen nå.